Og så stemmer vi I vei. Jeg må gå over den her om noen dager, for det strekker seg til. Guss, kanskje der. Da fyrer vi opp lydburka. Ti sekunder med gas. Fire sekunder, begge, og så slipp. Så vi I gang. Restlinen triller. Vi prøver det her. Da ble det litt peak, faktisk. Dette produserkroken jeg slapper helt av å høre om det bra eller dårlig tekst. Vi prøver en til. Jep.
Da jeg I Oslo skal gå gjennom noen av opptakene og legge på litt mellomtron og minimug og litt forskjellig. Snadder. Da kom Martin på besøk. Det kjempekoselig. Og dette her jo fantastisk. Dobbelt intervju med Jakob og Lars-Erik. I et japansk blad. Og det fine bilder. Hva det for skitt.